Mitt navn Torgeir Knag Fylkesnes og SVs førstekandidat I Troms. Hvis du opptatt av å holde Lofoten og Vesterålen og Senja oljefri, hvis du opptatt av Nord-Norges fremtid skal skapes av nordlendingene og ikke av Kjell, Røkke, Fredriksen, hvis du opptatt av at asylbarna skal ha en rettferdig behandling og at barns beste skal veie tyngst, og hvis du opptatt av at studenter og ungdom skal ha seg rimelige boliger når de skal ut på boligmarkedet, og hvis du opptatt av flere lærere I skolen, da SV partiet for deg, og jeg din kandidat I Troms. Godt valg!